90. 90. Imperativ 2. Imperativ 2. Obrise. Nå skal du barbere deg. Operise. Nå skal du vaske deg. Počešljaj se. Nå skal du gre deg. Nazovi, nazovite. Ring. Počni, počnite. Begynn. Sett i gang. Prestani, prestanite. Slutt. Pusti to, pustite to. La være. Reci to, recite to. Si det. Kupi to, kupite to. Kjøp det. Ne budi nikad nepošten. Vær aldri uærlig. Ne budi nikad drzak. Vær aldri frekk. Ne budi nikad nepristojan. Vær aldri uhøflig. Budi uvijek pošten. Vær alltid ærlig. Budi uvijek dobar. Vær alltid hyggelig. Budi uvijek pristojan. Vær alltid høflig. Stignite sretno kući. Kom godt hjem. Pazite dobro na sebe. Pass på deg selv. Ta vare på deg selv. Posjetite nas uskoro opet. Besøk oss snart igjen.